Ja, da er vi klare med et nytt program i programserien Forkynn evangeliet. Det er Oskar Olsen som fortsatt har disse programmene. Og i dag skal vi inn på noe spesielt interessant. Temaet i dag er hvordan er himmelen? Det som er bak den blå hvelving, det som vi bare har hørt om, lest om, sunget om, hvordan befinner det seg, hva er bak denne hvelving? Den sovjetiske astronauten Gagarin, han ble sendt opp i verdensrommet for flere år tilbake. Og han sier når han kommer ned, «Jeg så ingen Gud der oppe». En lærer inne sier spør i sin klasse, hvordan kan vi tro på det at det finnes noe Gud? Gagarin sier «Det finnes ingen Gud der oppe». Men da sier en liten jente, hadde Gagarin et rent hjerte? For min bibel forteller, det er bare de rene av hjertet som skal se Gud. Og dette manglet Gagarin, for han så ingen Gud, han så ingen fremtid i det der oppe. Og historien forteller at Gagarin forulykket ganske fort etterpå dette, og døde 32 år gammel. Men i dag skal vi se hva Bibelen sier om himmelen. Og Jesus, han var her nede på jorden, og gikk omkring i 3,5 år, og han sier til sine disipler, «Jeg som kom ifra den himmelske verden, jeg vet hvordan det er der oppe». Og han forteller, vi skal lese ifra Johannes evangeliet, det 14. kapitlet, Jesus sier hvordan himmelen er. «La ikke deres hjerte forferdes. Tro på Gud, tro på meg. I min fars hus er det mange rom. Var det ikke slik?» Da det er sagt dere det. For jeg går bort for å gjøre i stand et sted for dere. Og når jeg har gått bort og har gjort i stand et sted for dere, kommer jeg igjen og skal ta dere til meg, for at også dere skal være der hvor jeg er. Og dit jeg går, vet dere veien. Thomas sier til ham, Herre, vi vet ikke hvor du går hen, hvordan skal vi da vite veien? Jesus sier til ham, «Jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg.» Jesus, han kom jo fra himmelen. Han visste jo hvordan det var der oppe. Og han kom til vår jord, og nå er han på vei tilbake. Han skal forlate denne jord, og disiplene er bekymret. Hvordan skal det gå? Men Jesus sier, nå reiser jeg før hjem, og jeg skal sette i stand den himmelske verden til at dere skal komme etterpå det. I min fars hus, sier Jesus, er det mange rom. Var det ikke slik, da hadde jeg sagt dere det. Men nå går jeg føre og bereder dere et sted, og når jeg er ferdig, da kommer jeg tilbake. Så vi har noe underbart i vente. Himmelen venter på du og meg, og det er det som vi ser frem til som et vidunderlig mål, hvor himmelen skal ta imot oss. Har noen vært innenfor denne himmelske verden og sett på noe av det som er der inne? Ja, Bibelen forteller, og vi har en kar som heter Paulus. Han var en tjener for Gud. Han forkynte evangeliet for den da kjente verden. Og han var i inderlig bønn til Gud. Og så opplever han at Gud, han rykker han bort. Han kommer til å inn i den himmelske verden. Og vi skal lese hva Paulus sier om den himmelske verden. I 2. Korinterbrev, det 12. kapitlet, står der, ifra vers 1. «Jeg må rose meg, altså, men i det som ikke er til gang, men jeg kommer nå til syner og åpenbaringer for Herren. Jeg kjenner et menneske i Kristus. Om han var i legemet, vet jeg ikke, eller utenfor legemet, vet ikke jeg. Gud vet det.
en som for 14 år siden ble rykket like inn i den tredje himmel. Og jeg kjenner det mennesket, om han var i legeme eller utenfor legeme, vet jeg ikke. Gud vet det. Han ble rykket like inn i paradis. Og han hørte usigelige ord som ikke er et menneske tillatt å tale. Her er Paulus rykket ut av sin jordiske tilværelse. Gud tar han med seg inn i den himmelske verden. Og viser han hva som er der fremme, som venter på verden som tror på Gud. Vi vet når Jesus han så opp på første påskedag, og han seiret over døden. Da gikk han ned til dødsriket, og han sa til djevelen, gi meg nøkkelen til døden og dødsriket. Og da, i dette dødsriket, er det to avdelinger. Den som er rettferdig og hadde de troen på Gud, han er i en egen avdeling. Og Jesus han overfører disse fra dødsriket over til det Paulus kaller det for den tredje himmel, paradiset. Og der opplever de flyttes over i den tilværelse som heter paradis. Der hvor også alle de som dør i troen på Jesus, som er rett foran oss, far og mor, søster og bror, hvor er de henne? De er i den tredje himmel, der i paradisets rike. Når Jesus hang på korset, da hang der en røver på hver side av ham, og det var stor bekymring i den ene røvers hjerte, og han sier til Jesus, tenk på meg når du kommer i ditt rike. Jesus, han vender seg til den røver og sier, sannelig sier deg, i dag skal du bli med meg over i paradisets rike. Så en av de som er i denne paradisiske verden, det er en røver. Og han opplevde at han gikk ifra den syndige verden og like inn i den himmelske verden. Så der oppe, der befinner altså alle de frelste seg i denne tid. De venter på at du og jeg skal komme etter i den himmelske verden. Jesus, han reiste før. Han sier, når jeg har gjort klar i min fars hus, er det mange rom, det er mange avdelinger. Og når jeg er klar, så kommer jeg igjen for å hente du til det sted hvor jeg er. Og himmelen, den er like virkelig som den tilværelsen vi er i dag. Så Jesus, som kom ifra den himmelske verden ned til vår jord, han vet hvor underbart og skjønt det er. Og jeg tror at vi er inne i en spesiell tid. Vi nærmer oss den dagen da Jesus skal hente oss inn til det himmelske verden, oppleve at vi opplever hans tilkommelse og velsignelse. Så de som er reist føre, de er i trygge hender. Og det Paulus sier her, jeg hørte usigelige ord. Altså de snakker sammen, det er en tilværelse der oppe som er en virkelighet, og det er underbart. Dette ligger og venter på du og meg. Hvordan er himmelen? Det er det vi skal snakke mer om nå etter hvert, og vi skal se på personer som har vært innenfor denne grensen og sett himmelen. Den er like virkelig som den tilværelse vi lever i her nede. Sier takk for alt hva du har gjort for meg. Hjertet strømmer over ubeskrivelig kjærlighet. Sier takk for du er alltid hos meg. Alle andre svikter,
står du ved min side. Ja, gjennom livet, i medgang og motgang er du trofast. Du har blitt min sikre havn, mitt anker i stormen. Ved dine føtter sitter jeg, Jesus. Jesus. Jeg sier takk for alt hva du har gjort for meg. Hjertet strømmer over, ubeskrivelig kjærlighet, sier takk. Og du er alltid hos meg, alle andre svikter, står du ved min side. Gjennom livet, i medgang og motgang er du trofast. Du har blitt min sikre havn, mitt anker i stormen. Ved dine føtter sitter jeg, Jesus. Jesus. Der sitter jeg, Jesus. Jesus, Jesus. Ja, vi snakker om hvordan er himmelen. Hva er det som venter på oss der bak skyene, bak det som ikke vi kan se? Og har noen vært innenfor og sett hva der befinner seg innenfor denne hvelvingen? En av de som jeg vil fortelle litt om, det er en bok som er skrevet om gutten som vendte tilbake fra himmelen. Altså en som har vært der oppe, en som har sett og opplevd hva befinner det seg bak død og grav, og bak himmelens herlighet. Og det er en gutt som heter Alex. Han er 6 år gammel. Han bor der i Over Amerika, og han og faren er nå på en tur i gudstjeneste i en kirke der over. Og på veien hjem, når de skal tilbake, så tar pappa opp telefonen og ringer hjem og sier: nå er vi på vei. Midt i en gatekryss skjer der en katastrofal ulykke. Alex sitter i baksetet. Han er 6 år gammel, og det skjer en katastrofe, en ulykke som bringer disse opp igjen i en situasjon som er veldig vanskelig. Alex blir veldig skadet. Hans hode faller og fremover, og de tror gutten er død. Han sitter der henslengt. Men så kommer jo strømmer det på med ambulanser. De tar han ut av den bilen og kjører han til hospitalet. Og han blir lagt i respirator fordi de tror gutten er i ferd med å dø. Men Alex forteller: når dette skjer, jeg ser bilen komme, sier han, men jeg klarer ikke å si fra til min far. Her kommer det en far, det stopper. Men da sier han, i det smeller, kommer Jesus inn i bilen til meg og sier til meg: frykt ikke, Alex, du skal ikke dø, du skal overleve dette. Og han forteller: Jesus tar meg med opp i den himmelske verden.
Han viser meg den himmelske herlighet og skjønnhet. Og han sier til meg, Alex, du skal ikke dø, du skal leve. Og jeg skal gradvis helbrede deg. Du skal vende tilbake til det normale livet. Og han forteller, Alex, der oppe, det var mange engler. Det var noen små engler som passet på han. Og så var det noen store engler som var med og voktet disse store portene der oppe. Og vi kan bare ta et lite avsnitt fra denne boka. Og der Alex forteller hvordan han opplever himmelen. Han sier, jeg kom til himmelen på innsiden av porten da jeg reiste dit. Jeg var sammen med himmelske vesener, med de andre menneskene som kom til himmelen, var alle sammen på utsiden av porten. Porten er virkelig høy. Den er hvit. Den stråler av den. Og det ser ut som den er full av skjell som en fisk. Jeg forestiller meg tingene utenfor porten som en ytre himmel. Jeg var i den indre himmel, og alt er lysere og mer intenst der enn utenfor porten. Jeg kan likevel fortelle at innenfor porten ligger det stedet som Gud har gjort klart for oss. Det er lysere og mer fargesprakende. Det er ikke mulig å beskrive det. Det er rett og slett herlig. Utsiden av portene minner mest om alt som er et venterom. Ting beveger seg ikke på samme måte som innenfor. De beveger seg, men på en annen måte. Jeg klarer ikke å beskrive det. Den andre mannen som er tilbrakt i himmelen, en pastor som har opplevd en ulykke, som forteller, har rett. Musikken er vidunderlig vakker. Han skrev at det lød så mange sanger på en gang, men at de fløt sammen til én sang. Jeg synes ikke at det hørtes som bare flere sanger. Det var en veldig, veldig intenst. Det er vakkert. Jeg likte virkelig harpene innenfor portene. Musikken er helt forskjellig fra musikken her. Den er fullkommen. Fullkommen er det ordet jeg liker aller best når jeg skal beskrive himmelen. Altså, denne lille gutten opplever at Gud griper inn og beskytter ham, og tar han hjem. Han forteller senere, når jeg er i himmelen, han var der flere ganger, da er min kropp helbredet, og jeg kan springe rundt der oppe og oppleve at Gud er så nær meg. Det fortelles etter 2 måneder, så våkner Alex opp av sin bevisstløshet. Og han vender gradvis tilbake til livet, og han blir hentet hjem til hjemmet som er bygget om. Og det fortelles at Alex utvikler seg, og han gradvis blir mer og mer helbredet. Så det er løftet som Gud gav. Han skal helbrede deg og skal være med deg gjennom disse underbare, herlige tider som ligger foran deg. Og flere andre har opplevd det samme. Min egen mor var innlagt på sykehus. De gir henne en feil sprøyte, så hun er faktisk på vei inn i døden. Og de får en motsprøyte som setter livet tilbake til virkelighet. Og hun kommer tilbake og sier, jeg har vært i himmelen. Jeg har sett Jesus. Og rundt hennes seng står der fullt av både doktorer og sykepleiere. Hun sier, jeg har vært i himmelen. Er dere klare til å gå denne vei? Dere må bli frelst, for himmelen er så underbar og så virkelig. Så dette er ikke bare et fatamorgan, at det er noe eventyr, men det er en virkelighet som er intens. Johannes, han var jo på Patmos. Han fortalte at dette var så underbart. For 2000 år siden var han der ute på Patmosøyene, og han forteller hvordan himmelen er. Og det er godt at vi kan oppleve det som en underbar
herlig seier. Nå vet vi at det er mange avdelinger der oppe, og hvordan skal denne fremtiden være oppe i den himmelske verden? Det er et program når vi kommer innenfor portene der en dag vi er reist hjem til den himmelske verden. Det første som vi sier med du og meg, vi skal nemlig innenfor Kristi i domstol. Og det står i Paulus sier det så klart i 2. Korinterbrev, det 5. kapittelet og vers 10. For vi skal alle åpenbares for Kristi domstol, for at enhver kan få igjen det som er skjedd ved legeme, enten det er godt eller vondt. Altså, vi skal hjem. Det første som vil skje når vi kommer hjem til den himmelske verden, vi skal inn for Kristi domstol. Du som har vært med og tjent Gud i det jordiske liv, der innenfor skal denne tjenesten prøves. Har du vært en misjonær som har vært ute og vunnet tusener for Gud? Har du vært en stor vekkelsespredikant? Det skal prøves, det som du har vært med på å utføre. Det er vi som vanlige mennesker, vi skal prøves innenfor det som vi har gjort for Gud. Og det skal prøves med ild. Paulus sier det også i 3. kapittel i 1. pøstebrevet og 12. vers. Men om den på denne grunnen bygger med gull, med sølv, kostbare stener eller med tre høy og stor, da skal det verken være utført, bli åpenbaret. Dagen skal vise det, for den åpenbare smil. Hvordan det verket er som hver enkelt har utført, det skal ilden prøve. Om det byggverk som har reist seg blir stående, da skal han få lønn. Brenner hans verk opp, da skal han miste lønnen. Men selv skal han bli frelst, dog således som gjennom ild. Så det vi gjør for Jesus, det er ikke kvantiteten, men det er kvaliteten. Altså, det du og jeg har gjort her på jord, det skal ilden prøve, som vi leste her. Det skal ilden prøve, og det blir en spennende dag. Kanskje den gamle kona som har vært forbeder for den store vekkelsespredikanten eller misjonæren, får like stor lønn fordi hun er tro i det hun skal gjøre for Gud. Og det er det som er så underbart. Gud lønner oss etter vår troskap. Så når vi kommer inn i den himmelske verden, og Jesus henter oss hjem, det første som skjer, vi skal inn for Kristi domstol, og vi skal få igjen det som er skjedd ved våre legemer. Så det er veldig, veldig underbart. Det blir en spennende dag. Det blir avslørt. Hva gjorde jeg for Jesus her nede? Og du skal bli lønnet etter din troskap. Det blir en underfull dag, og det er det som vil skje når vi kommer inn for den himmelske trone, Kristi domstol. Du har tatt på synden i mitt liv.
Ja, vi er inne på tema «Hvordan er himmelen?». Vi har hørt om, vi har vært inne på den hvite trone. Vi har fått lønn tilbake for den tjeneste vi har gjort for Jesus. Og nå er programmet videre. Hva er programmet videre i den himmelske verden? Da er det bryllupsfesten som står tilbake. Det høydepunktet som Jesus har sett frem til, og som vi ser frem til. Det er når bruden møter sin brudgom. Og Johannes' åpenbaring 19 forteller hvordan det vil skje. I Jesu navn står det fra vers 7. La oss glede oss og fryde oss og gi ham æren. Hvorfor? For lammets bryllup er kommet, og hans brud, som er vi, hans brud har gjort seg rede. Det er henne gitt å kle seg i rent og skinnende fint lin, og det fine lin er de helliges rettferdige gjerninger. Og han sier til meg, skriv, salige er de som er innbudt til lammets bryllupsmåltid. Han sier til meg, dette er Guds sanne ord. Altså, nå er tiden kommet at bruden skal vies til sin brudgom. Og høysangen sier, hvem er hun som kommer opp ifra ørkenen, støttende til sin brudgom? Hun er hans uttatte brud. Tenk, det er jo så du ser det, et jordisk bryllup. Brudgommen sitter der og venter. Og døren åpnes, og musikken strømmer på, og brudemassen spilles, og bruden kommer inn, og hun går opp mot alteret, og hun venter på øyeblikket hun skal møte sin brudgom og venn. Jesus, han lengter, tror jeg, mer enn vi noen gang har gjort. Han ser frem til den dagen da han skal kle du og meg i den rene, skinnende, hvite line. Vi som har vært syndere, frelst av nåde, tatt ut av syndelivet og det som er her nede, og tenke, dagen er kommet da vi skal møte vår brudgom og venn, og vi skal bli hans for evig. Dette er det øyeblikket Jesus ser frem til. Og når jeg ser for meg himmelen, der står det vi skal sitte til bords med Abraham, Isak, Jakob, alle de hellige, denne utallige skare som er kommet til høydepunktet i dette vidunderlige dette programmet som er der oppe i himmelen. Og dette forberedes nå. Gud sier snart til sin sønn, nå kan du stige ut på himmelens skyer, og du kan hente bruden hjem. Og dette skal bli en virkelighet for du og meg. Vi skal flytte inn i den himmelske verden, og vi skal sitte til bords, og vi skal oppleve Jesu vidunderlig nærhet. Himmelen er så underbart beskrevet også her av Johannes, som er ute på Patmosøya, og han forteller hvordan himmelen ellers er der oppe. Og vi leser fra det 22. kapittelet i Johannes' åpenbaring. Og der står, og han viste meg en elv med livets vann,
klart som krystall, som strømmet ut fra Guds og lammets trone. Midt i byens gate, på begge sider av elven, sto livets tre, som bar frukt 12 ganger, og i sin frukt hver måned, og bladene på treet tjener til helse for folkeslagene. Og det skal ikke lenger være noen forbannelse. Guds og lammets trone skal være i staden, og hans tjenere skal tjene ham. De skal se hans ansikt, og hans navn skal være på deres panner. Natt skal ikke være mer, og de trenger ikke lys av lampe og lys av sol, for Gud Herren skal lyse over dem, og de skal være konger i all evighet. Dette overgår fullstendig vår forstand, vår tanke, det vi kan se for oss. Hva som er, du har vært på bryllupsfest her i denne verden. Og det sendes ut en innbydelse. Du er innbudt til bryllup til den og den. Du må med en svar utbes. Du må svare, og du må svare i tide. Og det er det som er så den tid vi lever i dag. Det er en innbydelsestid. Der innbydelsen til dette fantastiske bryllupet står ved lag. Og der står et vers i det 22. kapitlet, som er så underfullt, det 17. verset. Og der står i Jesu navn, ånden og bruden sier kom. Og den som hører det, la han si kom. Og den som tørster, han får komme. Og den som vil, at man må ville, man må svare, han tar livets vann uforskyldt. Altså, dette er en innbydelse til dette fantastiske bryllupet som himmelen skal huse en dag. Og du er innbudt til bryllup i himmelen. Halleluja! Jesus sa en gang til sine disipler, gå ut på gatene, på stredene, gå ut over alt, og innby folk til denne bryllupshøytid. Hvorfor? For at mitt hus skal bli fylt. Jeg tror himmelen ble fylt opp en dag av lengtende sjeler som skal hjem til dette fantastiske, underbare herlighet. Og da skal Gud, da skal Jesus kle oss i denne himmelske herlighet, den klare, rene, hvite lin. Og det er utrolig å tenke på. Vi som kommer fra syndens mørke natt og skal flytte inn i det himmelske sammen med Jesus. Så derfor er det vi har disse program. Fordi dette er ikke eventyr. Dette er ikke fatamorgana og uvirkelighet. Men det er noe som kommer til å skje med du og med meg. Og det er da viktig som vi leste her, ånden og bruden. Det sendes ut en innbydelse også i dette program, at det gjelder noe som heter nådens tid, den tid hvor Gud er å finne. Og slik så godt som du må ut komme med et svar på et jordisk bryllup, så må du også i tide svare på, vil du være med til den himmelske herlighet. Og det blir en underfull dag. Når Jesus kommer igjen, jeg vet ikke om det skjer ved natt eller ved dag. En plass er det natt, og en annen plass er det dag. Men jeg vet at det står de som var rede, de gikk med ham inn til bryllupet, og det står at døren, den ble lukket. Derfor en dag vil den innbydelse være slutt. Det er en siste sjanse, det siste bud har gått ut om å komme inn og være med i dette fantastiske bryllupet. Og Gud har sagt at vi må være våken og være med
og ta imot dette vidunderlig underbare herlighet. Det er godt at når bryllupsfesten er over, da skal vi komme tilbake til denne jord. Vi skal nemlig på bryllupsreise tilbake til denne jord. Og hva vil skje? Vi skal tilbake til Oljeberget. Vi skal tilbake fordi at Israel er i det største problem. Og vi skal vende tilbake til Oljeberget. Og Jesus skal sette sine føtter på Oljeberget. Og vi skal være med. Det er bryllupsreisen tilbake til denne jord. Og i neste program er temaet Jesus kommer som konge og Messias til Oljeberget. Det er viktig i dag at Jesus, han innbyr deg til dette fantastiske bryllup. Så ånden og bruden sier kom, det er opp til deg å svare ja. Dette kan du ikke si nei takk til. Det er din største opplevelse som du kan oppleve i ditt liv. Derfor ta imot denne frelsesinnbydelse og denne bryllupsinnbydelse i denne dag. Gud velsigne deg til å ta valget nå.